Jeg ser ut som jeg har funnet en litt morsom sak. Spratt ut av hullet. Se, første øyekast ut som ei bjelle. Vi får se. Veldig uvanlig form for hvis du skal sette på ei ku, er det ikke det? Ha, denne ser jo knallfin ut. Og dette her ut litt forsiktig etterpå, tilfølge den, hva heter den der klumpen inni her som lager lyd. Skulle være der. Her skal det være et høl, etter mine beregninger. Ja. Ja, ser fin ut. Vi skal vaske den og komme imot. Ok. Da har jeg vasket bjella. Den ser fin ut. Det er, han er helt lik rundt det hele. Ingen mønster på den. Nei, ikke noe skrift, mener jeg. Eller noe tegn eller noe sånt. Den inni der er jo manglet ut. Den er kula. Ellers er opphenget i orden. Ja, i orden, i hvert fall så er det der. Veldig liten sak. Lurer på om du setter på et dyr. Eller kanskje på et slede. Han har i hvert fall, ser det ut som, vært montert på mellom to jernplater. I og med at det ligger igjen to rustklumper på hver side av opphenget. Det er ikke så ofte man finner sånne ting som dette her, som er formet som en sånn kirkeklokke. Men det er i hvert fall en ting som er sikkert. Det er ikke de kirkeklokken som mangler på domkirkeruen på Hamar. Det er nok litt for liten den her til å være det. Men, artig funn allikevel. Hasta la vista.